ferdig med filmen, Marius, for jeg trenger et teppe. It's with your face, we wear it! Ja, det er litt død! Another morning in the tent. Du må tenke på det våkner og ta seg legg bort til kameraet da. Man, det, vi kan jo egentlig kjøpe oss noe sånn der vildsvin her på marked, og så bare tar vi alle baggene og sånn oppå, så når han blir utlattet så spiser vi. Vi har funnet sånne ruiner. Eller... Det er jo det der da. Pass på for slangere. Nei, jeg skal ikke gå bakerst. Ja, takk for den, Michael. Jeg sier den veien. Men hvis jeg har lyst til å gå den veien, så vil jeg sikkert prøve den veien. Hvis det er sånn, men jeg sier den veien. Hvor er vi? Hva heter det her? Det heter Spania. Det er det eneste vi vet. Nå etter vi det siste proviant vi overhovedet har. Vi har ikke noe å drikke. Og vi er tørste. Og vi er langt ifra noe sted. Og får kjøpt noe gunstninger.